Star van. Det kommer til å være starten. Jeg har bare lyst til å minne dere på om at jeg ser at det er 70% av dere som ikke abonnerer på min kanal, som gjør meg veldig, veldig trist. Så jeg blir superglad hvis dere trykker på abonner på min kanal. Det betyr veldig mye for meg. I tillegg så har jeg Instagram, der heter jeg Cornelia Thorsen. Følg meg på TikTok, der heter jeg Cornelia Thorsen med to n'er. Jeg har også en Instagram-butikk der hvor jeg selger hjemmede heklede ting. Der heter jeg Made by Cornelia på Instagram. Jeg har også beauty-salong nå som gjør brynslaminering og vippløft, der du kan bestille time på Cornelias Beauty på Instagram. Jeg har også lansert min egen podcast som heter Duda. Nye episoder kommer hver søndag på Spotify og iTunes. Du kan følge podcasten også på Instagram på duda.podcast. Så sjekk ut alle. Linken er i beskrivelsen. Jeg er nå på vei til Stavern med min fartface og... Film en gang til. Det føles ut som i går som vi var på Idyll. Jeg er fortsatt litt sliten etter Idyll. Og det sitter litt sånn litt langt inne. Men alt i alt, det er ikke lov til å si nei til opplevelser denne sommeren. For nå har restriksjonene gått så mye opp at vi kan bare feste og ha det fett, liksom. Og da må vi jo nyte. Så jeg føler at jeg har ikke samvittighet til å si nei til en festival. Og samtidig, jeg har aldri vært på Stavern. Jeg har hørt at det er livets fest. Så jeg gleder meg rett og slett massevis. De som vi gleder oss mest til i dag er vel... Cardi B. Cardi B. Uff. Og Ash Nico. Det er de som jeg gleder meg til i dag. I går så kjørte vi hele veien til Stavern og hentet billettene våre. Tur et tur. Og det... Så nå kjenner jeg at det er deilig at vi skal kjøre en liten tur igjen. Men livet! Det er sommer! Det er sol! Vi har ikke kjøpt noe alt. Vi har nå kommet frem til der hvor vi skal bo, nå imens det er Stavern, og det her er hytta til en venninne av meg, og det er seriøst det fineste jeg har sett noen gang, altså se på det her. Så det er så nydelig, jeg blir helt sånn forelsket. Det her er akkurat sånn sted som jeg ønsker meg. Og det vi egentlig skal gjøre nå er å bare skifte og komme oss på festivalen, for vi er allerede sene, og jeg har ikke lyst til å gå glipp av Cardi B. Får vi en OOTD? Jeg har gått for en OOTD. Zappel! Big Book, Forever 21, H&M, Junkyard. Hey. Vi står nå og venter på bussen. Jeg tok ikke på meg BH, for jeg synes det er fint når du har sånn stram topp at du ikke har BH under. Men jeg er jo en big tit girl. Så jeg får sweaty underboobs, og med en lys t-skjorte så syns mine sweaty underboobs veldig godt. Så derfor så har jeg måttet ta sånn, jeg skal sensurere, men jeg har måttet lufte min underboob. Og i tillegg så har jeg jo denne chainen, og siden jeg er så svett på puppene mine, så trenger ikke den å være stram, for den bare setter seg fast i svetten. Så det er der vi er nå. Ey, ey. Det er som hår, som det er salt. Jeg er snart ferdig på scenen, og vi har gått opp så fort vi bare kan. Men det spørs om vi får til å få med oss noen som helst. Men nå er vi her i hvert fall. Herregud,
livet. Det er noe man virkelig setter pris på hverdagen sin. Cardi B! Cardi fucking B! Are you ready? Me! Cardi B! Cardi B! Cardi D! Wet ass! Og hvem andre? Herregud! Hjelp! Vi driver og venter på Kari. Vi venter på The Queen herself. Jeg håper å komme på scenen. Mens de der gutter året.